Skjønner jeg, Lær. Nå er du alene om å forsvare det kvinnelige kjønn. Og det skal du få gjøre gjennom å forføre Egor i tango. Sist tango så var det mye flott fotarbeid, men litt kollaps i overkropp. Fokuset må forbedres, og retningene i forhold til Egor. Det skal vi trene på. Det skal du få se neste lørdag. Og vi skal gi alt, altså. Ja. Men bare jeg skal ramles med ryggen her. Ja, altså her sånn så ser du liksom at ryggen din faller denne veien, da. Ikke sant? Det som blir feil er at du starter bevegelsen ved å gjøre sånn. Og da starter du å henge, ikke sant? Så det med å preparere benet blir det viktigste for oss. Men jeg skjønner ikke helt av hva... Jo, altså det tok bitt litt tid, så jeg forstod hva som egentlig var problemet. Men jeg ser forskjellen nå. Så går det sånn. Pam. Pam. Skjønner du? Jeg skal ikke holde her, altså. Tilbake, sammen, stå der igjen. Så jeg kjenner at du støter deg med beina. Helt, helt perfekt. Viser du meg? Se her, da. Nå er du fornøyd. Kan Aylar Lie og Egor Filipenko komme til dansegulvet for sin tango? When no one knows your face, a glass of wine, a fast embrace. It's called Hernando's Hideaway. You're late. All you see are silhouettes, and all you hear are castanets. And no one cares how late it gets. Not at Hernando's Hideaway. You're late. The Golden Finger Bowl or any place you go, you'll meet your Uncle Max and everyone you know. But if you go to the spot that I am thinking of, you will be free to gaze at me and talk of love. Just knock three times and whisper low that you and I were sent by Joe. Then strike a match and you will know you're in Hernando's Hideaway. You're late. Aylar og Egor, tango i sin dommerutfordring. Christer, du som er så god til å sammenligne dans med mat, hva ble vi servert her? Du, jeg visste ikke hva jeg skulle tenke på matrettet, men jeg tenker jo bare når jeg ser Aylar nå på et glass champagne, men hvis okay. Jeg stopper en chilifrukt der, så kanskje det blir liksom mer det som er kveldens ting da. Wow, sier jeg bare. Du tok utfordringen fra oss virkelig seriøst. Du viser retning. Dere har et spill her. Hernando's Hideaway, som tangoen heter, er jo en skummel nattklubb som utvekler seg fra et pyjamasparty i en musikal. Dette var inget pyjamasparty. Dette var spennende, det var tett, det var lekkert og fantastisk å se på. Tangoens spennende uttrykk for folk flest er jo det som skjer i hode og overkropp. Og der mangler du ingenting på Aylar. Det som er enda mer spennende for meg, er uttrykk i bena. Alle bevegelser i tango skal starte med spisse knær, god vinkel i ankelleddet. Dette er vanskelig, veldig vanskelig, forbeholdt de sjeldne. Din standarddans i Skavaranse i høst er sjelden. Det er den beste tangoen jeg har sett i Skavaranse noen gang. En liten kort en fra Karianne. Ja, i standard så er det sånn at 1 pluss 1 ikke blir 2, men det skal bli 1. Og det er dere et perfekt bevis på. Dette var råbra. Stor applaus til Aylar og Egor. Gode tilbakemeldinger til Aylar. Chilinøtter, var det det du kalte henne her? Chilifrukt er Aylar for Christer. På en seng av tangosalat med ristet filipenko og kremet egorsaus. Og hvis du vil ha noe fra Aylars kjøkken neste uke også, så stemmer du på dem ved å bruke nummerne som står på skjermen nå. Hei! Nå!
Å nei, nå fikk du den der røde munnen min på skinnet. Den skal jeg tørke bort etterpå. Det går helt fint. Hva var det David sa til deg nå der bak? David, denne var for deg. Du er fra Argentina. Han sa til meg sist jeg danset tango. Eller, du skal ikke smile når du danser tango. Nei. Ok, ikke smil. Ikke smil. Og det gjorde jeg ikke nå. Men det var vanskelig. Jeg la være å smile. Og det var mye annet riktig du gjorde nå også, må jeg si. Prøv å fokusere på dansen da. Og kanskje litt blikket da. Helt nydelig. Thor, sitat Thor, den beste tangoen i Skal vi danses historie. Hjelpe meg, tusen takk! Tusen takk, det er så hyggelig å få så gode tilbakemeldinger når man har stått på og prøvd å jobbe med de tingene som dommerne påpeker at man også skal jobbe med. Så jeg håper jo da at de er fornøyde i dag. I hvert fall litt mer fornøyde. Å, de virker så fornøyde. Nå tar de opp plakaten for deg bak her også. En annen ting som Christer sa forrige gang da du var cowgirl til Shania Twain og danset tango, var at du må forføre Egon mer. Ja. Og det, vet du, dere la inn en egen forføringssekvens. Jeg er så dårlig til å forføre, men jeg liksom har jobbet litt med det der blikket, det der... Ok, jeg er dårlig til å forføre. Jeg synes det var topp. Det var litt. Hun forførte bra på dansegulvet. Ja, jeg mangler. Hjertelig, jeg går mange til. I tillegg til å ha en flott heia-gjeng her, så har du så mange flere som heier på deg. Og det er ei som ville sende deg en liten hilsen, siden hun ikke kunne være her i kveld. Skal vi se på nå. Hei, Eilar. Jeg ville bare ønske deg lykke til. Jeg skulle gjerne vært der og heia på deg og støtte deg. Men jeg vet at du er så flink og klarer deg så bra uten meg også. Så lykke til. Jeg sitter her og stemmer og heier på deg. Vi er veldig, veldig glad i deg. Vakre, vakre, snille Tone. Det var hyggelig. Tusen takk. Jeg blir litt rørt, jeg. Ja, det er. Jeg synes det er så koselig. Wow, dette setter jeg pris på. Tusen takk til heia-gjengen her, og dere der hjemme, og Tone for en veldig hyggelig hilsen. Det har du fortjent, Alar, og nå skal vi se... Det er så stort å være her. Å, så bra, det er det for oss også. Nå skal vi se hvilke karakterer du får for tangoen din. Kjære publikum, her er dommernes poeng. Trine Deli Kleve. 10. Thor Fløysvik. 10. Marianne Stensen Gulliksen. 10. Og Christer Tornell. Eget chilikrutt. 10. Det er tangering av Atle Kanadians rekord. Da vil du belønne tangoen med finaleplass. Så ringer du 829 49 100 og... Eller kjenner tallet.